Den skal delas ut til en veteran som har utmerkt seg helt spesielt. Det var mange nominerte, og står igjen med 7 finalister. Men selve prisen, hva er det? Det skal vi først høre mer om. Og den som har laget prisen er i salen. Hun er smed på Oscarsborg festning. Ta godt imot Ingvild Krabbesø. Ingvild, du har fått ganske frie tøyler du, til dette oppdraget her. Hvordan har du tenkt når du har utformet denne prisen? Ja, jeg fikk besøk av Bendiksen, heter han Knut, som først startet opp. Og hadde med seg noen punkter om hva en veteran var, og hvordan man skulle tenke på hvordan veteranene hadde hatt det, og hvordan denne prisen skulle vise, og hva den betydde for dem som skulle få den. Så vi brukte en del tid, jeg og så lærlingen min, på å tenke på det og snakke om og se litt om hva veteranene drev med, og vi har hørt om det mye i dag. Så. Hva var det du valgte å fokusere på? Her har vi brukt selve symbolet på veteranene, som er et sverd med et belte rundt, der man legger av seg beltet for å gå ut av strid og inn i det sivile liv. Og så er det også personen som er i sentrum, som er selve veteranen, som da er selvfølgelig den viktigste, men inni veteranen så er det en del mennesker som symboliserer støttespillerne rundt både familie og venner, veteransenteret, kompanivenner, og de som spesielt hjelper veteranene. Så i tillegg så har vi valgt en ganske tung stein som, for å vise alvoret i hvor viktig det er denne prisen. Hva er det ellers prisen er laget av? Steinen er diabas. Det er messing. Det er smidjern. Og det er rustfritt, eller såkalt syrefast stål. Også kobber. Jeg må spørre deg om det å bli smed i dag. Det er jo ganske spesielt. Hvor mange smeder finnes det her i landet? Som driver, sånn som jeg gjør, som har en liten smie og har en lærling, så er det cirka mellom 30 og 50. Jeg har litt dårlig oversikt, fordi at det er så mange køyer der ute. Som ikke er på internett eller i telefonkatalogen, så, men omtrent ja, 40, vil jeg si, cirka. Du er på Oscarsborg festning. Når du ikke lager priser for forsvaret, hva gjør du da? Da driver jeg masse med restaurering og fikser på festninger rundt omkring, både på Oscarsborg og på Akershus og på Fredriksten festning, blant annet. Ellers så gjør jeg beslag og hengsler, interiør, og så driver jeg også for privatpersoner som kommer og skal ha en liten sånn dings, som er bøyd litt, sånn dingsete. Ja, da. Nå vet dere hvem dere skal ta kontakt med hvis dere har slike behov. Ja. Jeg må jo også legge til, Ingrid, at du har en fascinerende bakgrunn. Det er ikke mange smeder i Norge som har mellomfag i psykologi og utdanning i popmusikk i tillegg. Nei. Ja. Men jeg må jo se på det som en styrke, fordi at å stå ute, akkurat nå er jeg lærlingen min på kurs i England, så nå står jeg alene. Da er det fint med litt psykologi. Sånn i bunn og grunn. Det er veldig fint å ha det som når en møter kunde. Og populærmusikk er jo for å holde meg selv underholdt mens jeg er der. Og så det kommer godt med. Ja. Og i arbeid med en sånn pris, hvis jeg skal prøve å være litt alvorlig her, så det at du faktisk er interessert i menneskesinnet, er det noe du legger inn i kunsten din? Ja, og det at man kan drive noe ut av metall,
og som viser og lager en vidunderlig følelse og og flotte ting, det utrolig viktig for meg. Og I denne prisen så har jeg også puttet inn veldig mye gamle teknikker, helst som har som heter å nagle og tappe og klinke og sånt. Og det utrolig viktig for å holde på de gamle tradisjonelle teknikkene, som folk har brukt I mange år, som faktisk funker ganske bra, sammen med å se fremover og ha moderne tanker. Til den som får denne prisen I dag, vil du si noe om? Hva skal de vite at du har tenkt? Det ligger mye hjerte I den. Det ligger en del svette. Og det ligger mye omtanke. Den skissa til prisen tegnet av lærlingen min. Så det jeg som utført den. Men selve råskissa det lærlingen min, Mido, som jeg gjort. Og som har lagt utrolig mye tanke bak. Og jeg håper at den som får den blir stolt og kan se på den med å tenke på veteranen og de som med på å hjelpe og støtte veteranene. Så dette kunstverket finnes det ikke mange av. Nei, og hvor lang tid har du brukt fra start til mål for å lage den? Dette et sånt prosjekt som man tenker på, og så må man legge det litt bort, og så må man ta det opp igjen. Så vi startet jo i sommer med det, og holdt på frem og tilbake et par måneder. Men helt sånn konkret, å smi det, tar en cirka 25 timer. Da vet dere mer om prisen. Tusen takk, Ingvild Krabbesund.